pressen har ju att marscher stått där. Så att men jag själv om kan tro på att det var också problem och Как никому не нужны, но просто человек в таком состоянии, он... Akkurat hesa sängarna kommer från Landsjukhusen. Tar jag väl över att ge upp om det svarna för. Alla vinner hött med en fotland för hotla bench vid sängarna. Och innanför här så en rikva av lottborden till sängarna som kommer från Klassiska sjukhuset. Det är 20 tons av nejo, 40 kubikmeter av nejo från Ötlandföringen. Det satt i oktober 2015. Nejhjelpabusseren å eie etter klævon og øron som folk i økenen og ærestane har lært inn til å gjøre teimon i Trondja og i Rumænia og Moldova. Det alt mest her, så vi vet at det her var som vi kaller det rette fordøyelsene for familiene. Ja. Små folk og vaksen og eldre og teenagere. Fattar de som det 20 baskar. Så vad kan jag säga? Det är glatta att ta in som ska att ta in ut. Det är en rädd att det var riktigt på det här. Ja, Ansgar, nu kommer vi in till Rumænia och färra och marsche och det ser äckligt tömt ut och inte vakter och... Nej, det är helt så bra. Ja, här är näckbrott. Det är som från Sainas vi behöver. Stäcka ut allt det här på. Där vi har passkontroll. Så det är näckbrott, ja. Är det tojer? Ja. Ofta vajkan känner mig, men himmel färger mun. Styrk till mig och ta bier och halt mig nær till tur. Nu Ansgar och henne som har vært her før, sera spent at møta solstrålene. Dette er den solstrålen som vi kjenner så vel i Norge, med heila Eidron. Det er deilig at det natter. Vi fer nu ut til Lutja heime til familiene, til Meliso. De brøtt, og løyve et bedre løyv. Glad og frå. Takka være hjelpene ur Førjun. ¿no? Acuerdo. Ya, lo que te dice. Det mykdagur 14. oktober, og vi i norra Rumænia. Vi bøyda nækka av heiton klævun ute, og i fadakare bygd, tatt vi her vid byggva tja Veroniko og mannenon. Settne ver hine klæine bøyt ute til det mest trondjande i økjenon. Jeg kan huske om jeg finner oppnådd. Jeg begynner ikke til Florin.
Vi minns vi att det för första 30 grader där. Så är det avbjörn. Det är inte läget, men så där känner helst att han kan En av vi var vid en stor familj. Det sa att vi så det äldsta som heter. Vi är när gröt jag konfören nu. Och ta var vi så framliga vid låta från lite låta gröten. Vi hittade ett kataver till kakao. Och tar vi så sport in och kataver som vi såg i gröten. Så vart det ett choppain och en rå av en surret. Här hade de kakao på och i trutcha, jag minns inte att var det trutcha det är. Och det var till 8 och finken. Det var så i från Esner choppain. Det høstmorgon 15. oktober. Esterhjelp ved Nejhjelparbussen heldur leiena fram til Moldova, som høvesendamalet av hesum ture. Vi takkar for oppgjald og gåa tjenestå fra Veronica og mannen. Vi venter at være framme 17-parten, alt gonger vel, og vi ikke få ovantager troplager ved marsje. Vi færa nå ut ur ES. Moldova ikke i ES. Hinveien kunne vi og en kristnare andag stedfesta at personlig hjelp bort og kærløyka kjennes høytere enn hjelp fra samfunnet. En vøker hoksan og en kåk av fiske, det er ikke bare nekka småvis. Hver gava hever sin opprona og omhoksne kærløyke og virksomhet. Føvor år gå, en høskande løto, men vera årene ikke omsett til å tørselig versk for at de ikke lenka livet til. Det mestest at vi kommet til et land som vel attanfor landene i ES, ja, fatakasta land i Europa. Her byggva omlai 3,5 million folk. En det nekv som brukar hästavagnar i festen. Det här, Ansgar? Jag vet inte, en hästen får bara själv rösta. Det är lite att se egen. Frutja morgon hittast vi till morgonmat tja halvføringen Johannes og Charlotte, som Esterhjelp ved Nejhjelparbussen ur Føljon hever tatt samarbeid vi. Johannes pastor i samkomne og i bynum, og Charlotte arbeider nekve for teir sosiale myndelagarnar. Hon socialpedagog. Jeg er enormt glad for den kobling, der er kommet til Færøerne. Det er ikke noget, vi har søgt. Det er faktisk Ansgar og Johanna, der fandt os. Og så er det jo usædvanligt, at Færøerne, som er så langt væk, hjælper et land som Moldova. Og de ting, vi får fra Færøerne, er meget høj kvalitet. Og vi sætter stor pris på det. Vi var på Færøerne her i år. Det er første gang, jeg besøger Færøerne i 40 år. Og det var en stor oplevelse. Nu är vi kommet, som man säger, av Vejcenter. Det är kort 3000 kilometer från Danmark. Och nu ska bussen dömas. Och det kommer vi rukande för. Det är mannens väl upp. Det är rätt glada för att vi kommer. Vi är nekfast mött upp av hjälpbakom. Det skulle upp och helt upp på 3 hattvis ner. Så det har vi först laka upp här näka av det. Och så skulle det fylja en lista som det finns fra de sociale myndelagar. Og at vilja døyre ut etter. Nøkker klæger etter i bussen, så vidt skulle ha vi til heime her suppekøkeren helder til. Og grunnen til vi det her, det tror jeg at hese folk som akkurat versfolk kjenner en tjon som har åpnet sånne dyr för skolaböt. Så läsnar att skolabötna kunde komma in till terra månader, mycket och frutjada av hem ur skola till att få sig en goda måltid
og hjelp til skolating. Благослови, Отец, приня дары Твои, и хлеб насущный наш, Господь, благослови. Vi går en samarbeid ved versfolken til okken, og til nekken klæven og andre ting som vi tar, så deler vi klæger ut til disse bøttene i øysene. Så løsner er at det som vi har gjort det der, vi tar klart av bøttene, vi går en klæven, høyten klæven til noen norskers vetren, og de får så klæger fra okken, og mat fra hesne versfolk. Disse versfolkene gjør det for ikke. Men vi tar så sponsorere begge komfort og køleskap, og fortsatt og kramana tja disse versfolkene, tror det koster fitta penger i råmaterial. Og til tver koner sammen med mannen som samtar for sånne her arbeidene. Vi har drømt om at finne gjørst en føreskan. Fortsatt en soppegøk i Moldova. Ikke helt point, men nærre til stenen som i hvert fall kjøper bygg. Og vi har så i Roma til samlet penger inn til det her. Det heter et alvarsmål. Så løsner er at det ikke noe man skal bare begynne, få bestandta, og så bare finne det at det heter her Megnavic. Så har vi sagt fra det 8 år, at vi setter ikke gang, kanskje 4 år skal la neka, for vi tar fortjeng til 2 år. Det skal mer til enn bare gode tanker. Vi tar mette ånka og klede ånka. Jeg nede i fristeren 20-25 kultastig. Det var ingen høyder av at du kan ikke huske om det her hjemme. Og efter Sovjetunionens fald, så er det et land, som har gået igennem rigtig mange omvæltninger og udfordringer. En af de ting, som har været den største udfordring for Moldova, det er den enorme arbejdsløshed, man ser omkring os. Og det har simpelthen resulteret i, at folk er rejst udlands for at tjene penge. Og mange forældre har forladt deres børn. Og vi har oprettet et hjem for unge piger her inden for det sidste år. Pilgrim House, et shelter for unge piger. Og vi har i øjeblikket 4 unge piger. Vi har ikke engang åbnet huset helt endnu. Børnene bor i øjeblikket i en beboelsesvogn, men flytter snart ind i et rigtig fint nyt hjem. И мы тут мне очень тут не нравится, и Luminissa fortæller, at hun er her allerede i 2 år, har hun boet hos os, og hun kan meget godt lide at være her. Hun er glad for, at her kan hun gå i skole hver dag. Aici sunt și mă simt foarte bine. Aș vrea să mulțumesc. Den lille pige fortæller, at hun er så glad for, at hun er kommet her. Med hendes egne ord, så siger hun, jeg takker Gud, fordi jeg er kommet på det her sted. Jeg har det rigtig godt her, og jeg går i skole, og jeg får alt det, jeg har brug for. Nu står vi her i et lille hjem, selvom det måske kan være meget svært for nogen at forstå, at det her kan kaldes et hjem. Men det er faktisk et hjem for en lille familie her i Rishkani i Moldova. Og det er fra det her hjem, at en af vores unge piger kommer fra. Vi har kendt hende i mange år, og en lille pige, som rendte rundt på gaden og tiggede og levede af det, som de fik ind ved at tigge på markedet, og som ikke har kendt andet hele sit liv. Lille Katja er nu hos os, og hun er i det hjem, som er blevet stiftet her i Rishkani for sådanne piger fra sårbare hjem. Vi skal forstå, at Moldova er et af de lande i verden, som hvad kan man sige, eksporterer, det er et grimt ord, men det er sådan, eksporterer flest kvinder ind i sexindustrien. Og mange unge piger bliver faktisk narret og faktisk næsten bortført. Vi skulle nu hitta 22 år gamle Oljo, en fyrværende jento og kono, som har finnet et nytt liv ved hjelp fra Okkonur Førjun og Johannes og Charlotte. Hon bor nærum ute av gøtene, vi synare luttlo jento.
olja var kommet lengt nyer og i misbruket av rusande evnen og tog som gateløyve hever at bjåa. Flere av henne vinkonen deier av misbruket. Ærar og i øre London som sextræler. Mauren, etlat han, hun levde som han vi, deier av misbruket, eins og flere av henne vinkonen. Jeg drak rigtig meget, og på grund af det så mistede jeg faktisk fuldstændig forståelsen af mit eget liv. Og jeg mistede min familie, og jeg mistede forholdet til min familie og til min søstre og mit eget barn, som mere eller mindre bare voksede op på gaden. Я очень-очень благодарна этим людям, которые меня не ostavили в трудную минуту. Og jeg takker Gud, og jeg takker de mennesker omkring mig, som ikke lod mig gå til i de svære øjeblikke. Men det er selvfølgelig skønt i dag, at vi kan stå her i Oljes hjem og se, at det nytter noget, alt det arbejde, der bliver gjort. Og også den hjælp, vi også får fra Færøerne, nytter noget. Vi ser også, hvordan vi kan hjælpe folk meget mere, på grund af den hjælp, vi får deroppe fra. At det nytter noget at række ud til mennesker, det nytter noget at hjælpe, det nytter noget at bede for mennesker, det nytter noget, når vi går ud og gør en tjeneste på den her måde. Så vi vil også bare sige, at tak til alle dem på Færøerne, som støtter med i det her arbejde. I er med til at forandre liv, langt væk fra jeres hverdag. Altså, nu har jeg selv arbejdet i røktene i nekvarans år, så jeg har størst ønske om at slippe inn et Etlesheim, først før jeg kom til Moldova. Og det er ikke ble sjående oppfylt, så vi får først før inn og et her Etlesheimet. Og det som møtte meg 8 meter fra uttårene, sier meg alt om standen innanför. Her lukta jeg nækka så forferdelig. Ta bo 42 folk, ta først før jeg var der. Og man skulle lukka som sommer siden jeg løtt og arma for inn, for jeg venner seg ved lukten. Og da jeg kom inn i oppkjøkken trappen og inn i det første rommet, som så gjerne fann å ta av at det er øyneste oppholdsrom i husen. Her skjøt de de gamle som var oppe av stålen, ute vid rundan om, ute i gangene, ute vid vekkene. Og jeg tenkte at de har bare så å si, samlet det, for jeg tok med dere. Men det fannes så til av sånn at det faktisk øyneste oppholdsrom i det her av Etlesheim. Det her var bare 8 vese, og det her var bare disse her brusene til å vaske på. Og alt det her inne i sjølven varskerommene. Og nå mangler det faktisk en varskemaskin her. Og derfor har vi så fra nede på bussen og rønne skaffet dem denne nye vaskemaskinen. Så vi har trusfalt med en vaskmaskin og det blir slett tid. Det blir ikke tid, nei. Så jeg bruker vasker sånne klær. Det her var ikke gjort her fasilitetene som vi tar hjemme. Men her i standarden hakkaver inne av hjemmen her ved at vi har givet dem en underlå. Sånn som så på 6 kilo som de kan bruke senken. Til hettene falskene som hos nere ettersom til sannsjærlikant. Ja. Så det en stor jobb. Annars skulle jeg jo skifte sannsjærklær i fløyfner om dagen, og det jo forferdelig vask. Og i containeren som kommer nå har vi gossier til 8 års forbruk av underlån vi til Etlesheim her. Så jeg har aldri utrolig dårlig til å sitte at det støye hakker og at det myndeløkene vi. Там у них это так, если кто-то в том престарелых, другой типа город или район, другой администрации. Johanna og Ansgar av funnet vi være Amtsborgmeisteren i landsparten i Norr-Moldova. De sitter vi bårendan og i sjølven bøyra selen. Tåsa vi om det sosiale arbeidet og gjørsenen,
hjelpene ur Førjun og hvordan de kunne samstarva. Tåsa verur middel anna suppekøkken og et nytt tiltak at bera mat ut til de gamle og sjuko som ringast fire i økenen. Я смотрю очень трезво и оцениваю положительно, потому что не было бы сотрудничества и не было бы столько обращений и со стороны населения, и со стороны наших администраций первого уровня примарий, и со стороны наших общественных организаций в разные фонды, в разные ассоциации международного значения, которые помогают в стране действительно и в получении оборудования, и в получении мебели, и в получении медикаментов, и в получении в том числе и одежды. И это важно на этом уровне. Уже мы на протяжении больше 13 лет общаемся с вами, и я не слышала никогда откликов негативных. И это очень приятно, что именно такое отношение. Дарить то, что я бы хотел получить. Это говорит о том, что человек делает это действительно по зову души. Поэтому я говорю большое спасибо за эту помощь, которая оказывается посредством и всегда идут в дом людей и с пожеланиями от себя, и с пожеланиями, и с надеждой, что дают надежду каждому человеку, что Бог поможет. То есть делаются как бы два влияния на человека, и помогают ему материально, и поддерживают его морально, утверждая веру в то, что есть сила Всевышняя, которая помогает людям. Поэтому мы искренне говорим большое спасибо, как администрация, за эту помощь, которая оказывается. И я говорю и спасибо и от имени населения, которое почувствовало эту помощь. И действительно большая благодарность вам всем. Дай вам Бог всем здоровья, сил побольше творить вот такие прекрасные, добрые дела. Det senker ur Førjun. Ja, av nekken senker som kommer ur Førjun, så det nekker enda i hesten her sjukhusen. Og det det som vi nå regner at vidtja og få prekk for det at det kommer rett sted til som vi tar lært ur Førjun. Her mangler rettelig nekker. Jeg ville sagt for en god næren så igjen at det var så vanlig at det bodde ikke lov i et hospital. Og hadde vært en betongkasse her noen fødsler og sjukfødsler og inni. Men det tog bedre betene sørge nekva stedene. Og selv om det rævlig lengt av mal, han var øyelig glad over at det her for at han har finnet et nytt tål. Et tål som stod en liten båre som skulle analysere blodprøver. Det var han så øyelig stolt av. Han kom rennende med drokken, hikka det jeg finner, akkurat som han løyte på den. Og jeg så akkurat det lille tål. Когда закрывались церкви, когда запрещалось вероисповедание, это повлияло отрицательно на развитие каких-то определенных моральных ценностей.
И хорошо, что сейчас все это возрождается, у нас и строится, и ремонтируются церкви, открываются больше церквей. Сейчас есть определенная связь церкви и школы даже наши, да, и строим демократическое общество еще. Folkene her I bygdene har finnet vita at de kunne komme I bygdehuset, og I dag klokken 3 etter klævån. Det undrande verst som hese her faders falskene, hvordan du kært det gjør. Det for alltid verden til Taimon at utkjønten og tarra utstralen skal være den rette. Så at hvis det er noe pentlag, så blir det gått til sånne løter. Det är ordentligt gott alltså. Nu føler man nästan att missionen är fullförd alltså. Han bär till bussen kom på plats och allt är tömt och nu är seglaren ösn här. Och då man är väl ute och viker ser nästa då falsne. Så pura klart. Det känns det öliga gott och man följer att man gör mål. Matteus 25 här och Jesus säger till dig var signaler. Så jag var svänker till gav mig att äta. Jag var tyster till gav mig att dricka. Jag var främmande och till gav mig. Jag var nätjen till kladden mig. Jag var sjuker till vidtjärna. Jag var fänkarhuset till kom till mig. Ta skulle hinna rätt och svärron här. När såg vi till svänkan och gav där äta till tystan. Och när såg vi till främmande. Konker ska svära dig man. Ta så tid att göra mot ena helt som minsta drömmen. Ta så tid göra mot mer. Det alltid akkurat okkara bådskaper og okkara gjerninger. Det som det gjør med at det minste gjør det også mot mer.